opp og prøvde å få til noe. Ja, ja. Da, Kalle Klein, skal du ha din tredje nivå eller fjerde nivå? Fjerde blir det. Ja, du stemmer seg. Ja, graden er ganske stort. Helland legger seg på en tredje. Da Morten Mikkelsen der ute også. Og så går vi en masterhanda. Kanskje. Det i alternativ. Det Helland som går der. Det Granerne da, som blir innfølt av Ivan Kallekleva. Og så skal vi ha en tredje. Ja, stemmer. Ivan er der. Ja, det masterhanda. Ja, det Er det en gjenlig for å gå Kallekleiv fotfølger nå, Granum? Jeg går jo ikke på 10 som vanligvis i Allerås, jeg kjører på poeng som virkelig. Jeg har ikke å si jo. Yes, og de gitt seg i fremden vi pratet om det med.